Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Velkommen til andre video i serien om historiske steder i Makkah og Medina. Her så dere fjellet Safa, som blir nevnt i Koranen. Verset står i taket der. Inna Safa wal Marwata min sha'airillah. Allah subhanahu wa ta'ala sier at fjellet Safa og fjellet Marwa er et av Allah subhanahu wa ta'alas kjennetegn. Disse fjellene den dag i dag befinner seg i Masjid al-Haram, og historisk sett så er det dette stedet mor til profeten Ismail a.s., Sayyida Hajir, salamullahi alaiha, som også var konen til profeten Ibrahim a.s. Det er her de befant seg når de lette etter vann til profet Ismail a.s., som på den tida var et barn. Vi må huske at på den tiden så fantes ikke byen Makkah, altså det var bare ørken, og Sayyidina Ismail a.s. var her med sin mor helt alene, og de hadde ikke vann. Sayyida Hajir gikk derfor mellom fjellene Safa og Marwa 7 ganger, i håp om å se etter noe vann i nærheten, og det er derfra vi har den ritualen i dag om å gå 7 ganger mellom fjellene Safa og Marwa mens vi utfører Umrah og Hajj. Når Sayyida Hajir salamallahu alaiha ikke fant vann til deres sønn profet Ismail alaihi salam, så ble det utført et mirakel fra Allah subhanahu wa ta'ala. Profeten Ismail sparket hælen sin i bakken flere ganger, og det kom ut en vannfontene derfra. Og Sayyida Hajir prøvde å stoppe det vannet når de så det, og de sa zamzam, som betyr stopp, stopp. Men det var såpass mye vann at det stoppet ikke, og det er derfra vi har zamzam-vannet vi får i dag. Selve zamzam-brønnen ligger i dag da under der folk gjør tawaf rundt Kaaben. Det ligger under bakken der, og det blir fortsatt tatt ut vann fra den til den dag i dag. Måtte Allah subhanahu wa ta'ala gi oss alle sammen muligheten til å besøke disse velsignede stedene igjen og lære historien bak det. Inshallah ser dere i neste video.